så det er en længe diskussion, kommer til jer i morgen. Ikke med pukken i 2 sekunder, så bliver jeg da bare lyst til å... Otta det fette henne med Stangeland fra Haggis. Bare telle til 4 og kjell ut folk. Ja, det er vi som er Garmann da. Det er vi og Sondre og Halvor som arrangerer denne festivalen, Mandal Punk og Barbecue 2005. Og det blir konger. Vi er Upstrokes. Vi spiller jo Norges feiteste punkband. Vi skal spille på Punk & Barbecue i Mandal. Og grille og kose oss. Crap TV! Ja, vi med Upstroke som crew. Larsson og jeg, Larsson og jeg. Det her Nikolaisen. Ja, jeg spiller gitar i No Offense da, Mandals dårligste band. Det er Kristiansands avdeling, punk-avdeling Kristiansand. Det er Gunnar Sparmi Ami i fronten. Jeg er Per The Man, Per B. Stian fra Citizen Kane. Vi satser på et sinnssykt show. Med pukken i 2 sekunder, så blir jeg da bare lyst til å... Satan i helvete, sant, Runa? Du elsker pukken, du. Crap TV!